Hvem synes du var årets beste stemme i 2020? Ingen. Jeg synes hele gjengen er idioter. Kanskje Sveinung Rotevatn, jeg vet ikke. Altså, jeg synes han liksom han gjør en god jobb. Ja, han er liksom en kul fyr i hvert fall. Sånn, ja, fyr man vil pilse med, på en måte. Ja, da må jeg nesten ta betenkningstid. For det er mange som gjør mye bra. Jeg vil gjerne ta en pils med Sveinung. Så hvis Sveinung hører dette, så Benjamin heter jeg.